Ja, endelig. Laks. Stig med storlaks, om ikke noen. Her har vi jobbet lenge før. Det var artig. Faen, det er artig. Og særlig når man har slett det så jævlig lenge for å få han å sette. Suverent. Fin size. Det er lenge siden du har kjørt laks. Det er lenge siden jeg har kjørt så stor. Jeg har kjørt stor laks. Det er lenge. Ja. Det kommer laks, ja. Må du skynde deg opp med den der, så vi andre slipper til. Reisa! Reisa! Lottis! Det er faktisk en 10 kilo. Handa! Er det også? Ja. Hæ? Vi har det også. Ikke beholde det. Ikke prøve det på det. Hvor lang? Nå ligger han i buet her. Ja, det er ikke så nøye. Cirka 107. Flott. Se her. Fantastisk. En kjempefin fight.
utrolig sprek var faktisk til å være på grunn av vanntemperaturen. Men du, det var ikke helt flyt, det var en liten sinking-tipp. Flyt intermediate sink 2. Ja. Jeg skal få den litt hit.